Kan det stemme? Ja, det stemmer nok det. Ja, det blir nok tøffelt her, ja, men vi får se. Ja. Oh ja, yes, da tyder det seg inn igjen. Da må jo være... Lykke til! Klar. Lykke til! Lykke til! Lykke til! Ja, du starter jo. Yes! Det er kort på deg der først, ja, men det er du som får nå, ja. Ja. Det er faen oss. Skal du ha kommet oss inn til en rekke her nå? Ja. Litt inn i bakken, så jo. Jeg og Jonas kom bak fra å følge litt. Det er litt Ja, Inge begynner å bevege seg fram. Inge. Og Jon må komme nummer to. Ja. Magne, gå bak. Hei, hei. Veldig. Ja, med fin rekke. Det er ikke spagetti. Det er bra, Geir. Åh, jeg er noe ass. Det er en støkke. Ja. Ja. Inge går bak. Bak. Det er ikke. Litt av luke. Oi, ta fram. Det var. Det var. Du skal rope ut. Når det er lykke. Musikk.
Prøver å slippe bak Inge. Mange har to inn. Luke til tre. Nei, jeg ser. Jeg får det ikke. Inge til tre. Jeg følger Inge. Luke ned til fem. Jeg tar den nå. Sorry. Ivrig B. Ja, Inge. Inge beveger seg fra vår. Følger Inge. Slipp meg fram. Jobb meg opp. Magne går bak. Jobber opp to her. Ja. Kom igjen, ligg fest. Slipp meg bak, Inge. Ups. Helt i orden. Det er små. Små verkerne. Topp, det er to her igjen. Neste gang, men. Ja, Inge går bak. Gå bak med Inge. Du er inn i en bakke. Følg med bak, da. Følg med. Magne øker. Der kan vi gå som nå. Raks. Jeg kom der. Ikke få her. Nei. Prøver å følge Inge. Det er vanskelig. Jeg holder han litt av nå, sier jeg. Jeg kommer opp. Ta her toplassen. Sett meg. Det var bare sommer da. Alle sammen. Ja. Ingen går bak. Gå bak. Ja.
Ok. Er du samlet? Ja. Lykke til å fire. Hva er det, Emma? Ja, Inge beveger seg framover. Følger Inge. Takk, du går opp. Åh, fy faen. Da har du tettet, Jonas. Ja. Bruk en 1-5. Her er det nå. Takk. Ja. Det blir litt kul. Ja. Slipp meg bak. Magne Øke. Gode. Innbrutt nå og startet tida, så putte godt ut. Prøv å finne hjulet til Inge. Ja, jeg pusher ikke, så må jeg bare legge meg bak, ja. Jeg ser det. Han må... Få slippe opp meg og Inge. Ja, fein. Ja, Inge på tur sånn. Jeg følger. Det kostet. Er du god? Nei, jeg er lange. Ja, da er du godt. Kommer. Å, fy faen. Det er gøy, da. Halvveis. Hei.
presse ut. Sorry. Det går fint. Nå jobber man til ingen. Finne hjulet. Jeg er på. Stein, ikke? Slipper bak meg, Inge. Magne Øke. Jon, hallo. Det er bakken her, ikke det? Ja, det er super. Ja, mot data. Ja, det er sykker. Go, go, go. Smiss tilbake. Ja, vel, dere ligger veldig godt sammen nå. Ligger mange bakstopper som får deg, og Inge får deg. Jeg legger på nummer 4, ja. Å ja, ok. Inge, du styrer... Ikke farten, ja. Inge styrer farten. Legg bort meg. Ja. Vi tester da. Heng på. Luke til to. Ja, nå er den. Nå er vi ikke godt sammen. Veldig bra. Vi må komme igjen til folk. Ikke foran Inge nå. Nei, sorry. Bak Inge. Beklager. Ikke i orden. Inge styrer showet her nå. Det er freakshow. Herlig! Party! Ok, da begynner de 4 minutter. Ikke her vi vinner riste. Det gjør vi på vei nedover. Og på klart ned mot mål. Inge langt bak, men det var ikke det var årsaken. Ikke bli feilbrygge nå, det er et godt Du kjører som en konge! Ja, kjenner jeg. Det var noe bra, da. Det er Jonas. Kom Vi
sier at det er sjokkere som vi har det ved siden her. Så bryr dere om de dere kjører på det. Här knäckt. Kom igen, häng på. Nu kommer vi. Ja. Okej. En kommer om 3 och 4. Han har 2 och 4. Kommer han lycka? Ja. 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 Jeg er fortsatt nedover. Ja. Kjør frem med tunge. Jeg kan ikke få den her da, og jeg er blokk. Jeg får mye nedover til meg. Jeg må bare pushe kvanger litt. Jeg kommer på flata. Da må vi fortsatt da. Bidra foran disse kampen, kom igjen. Ja, bidra. Inflyt to bakreste. Ja da. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom Ok, få meg enda laget. Jeg er med meg. Følger. Jeg var litt tett nå, kom igjen. Bak nå, ikke.
kan du se. Jeg legger meg bak en bil. Slipper deg inn, Inge. Ja. Prøver. Her, ja. Ja, kom en liten kul. Ja. Å, fisse. Luken ned til to. Ja, ta høy. Tette. Kom igjen. Pass opp i gang. Luke til fire, tror jeg. Ok, da gjør vi det. Jeg må ikke rykke når vi går frem. Sorry. Jevne drag. Gången. Ja. Gången då lycka. Ja, Magne, du kan gärna ta ett längre drag för du har ner igen. Sen får jag köra på här. Då må jag göra. Nå har jeg fått akkurat inn i bakken. Prøv å finne Inge. Legg meg Nei, det er greit å være nummer to. Ikke mange. Men du klarer ikke å ta nummer to? Nei. Men du skal over ta nummer to. Jeg kan prøve. Jeg stryker den, jeg klarer ikke. Jeg klarer ikke å gjøre det. Det var fin overgang her nå. Kom igjen. På hverandre rekka. Følger Stein. Ja, Magne, kom opp. Bra. Slepp meg ned. Følger etter nummer 2 etter mange. Følger. Inge. Ja, Jonas. Jeg tar opp deg. Ja, Jonas. Ali. Du kan ikke gå i første. Prøver å slippe meg lenger bra. 4 og 5. Kom igjen. Kom igjen, dere. Luke ned til 5, tror jeg. Prøv å tette stein. Det er bra. Fitt i katta. Ja, men nå ligger vi fint, skutter. Veldig fint. Sorry. Ja. Ok. Nå kommer vi inn i en av de to siste bakkene. Det er første av dem. Hold på med alle nå, men vi skal prøve å gi opp litt, litt ekstra. Inne! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kom igjen! Prøv å finne hjulet til Inge. Sliter. Jeg kommer meg opp i andre posisjon. Ja, vel, samlet. Ja. Samlet. Er du samlet? Jeg er med, ja. Samlet. Lydelig.
Finner Inge. Ja, men presse litt godt inn i bakken som kommer nå. God fart inn i den. Jeg bare skyper på kanskje. Jeg trever ned til fart. Jeg begynner med å presse. Stå gjerne, reis deg opp og stå litt og få litt ekstra. Der han er i bakken. Kom igjen! Han er nydelig fart! Få deg med dere opp nå. Kom igjen! En siste litt her da. Ja da, nysvitt. Hva er det som går oppe det du ser oppe? Hva fy faen? Ah, herri! Og det er nå... Det er nå vi skal ta de der 5-6 sekunder. 2 kilometer, cirka. Hold hjulet til han foran. Det er det eneste du trenger å tenke på. Hold Magne. Er du klar etterpå, Inge? 10 sekunder. Ja. Jeg har høy puls. Okay. Okay, hva er det, Magne? Kom igjen, Magne. Ja, jeg prøver det. Ja, en liten pause. Ja, Inge går. Følger Inge igjen. Ja, Inge. Ta Inge nå, og så tar Magne slutten etterpå. Kjent noen meter, cirka. Ja. Fyntlig katte. Mister. Luke! Ta Luke, kom igjen, ta Luke! Nydelig, nå ligger vi samlet. Nå må vi få noen foran, så kan vi dra oss inn i mål. Jon, kom igjen. Følge. Hallo, kom igjen nå, dra det siste ut. Kom igjen. Du kan bare inn til mål, det er bare noen meter igjen. Jeg har noe kjører med, han kjører jeg nå. Ja, nå gjør vi det. Kom igjen. Kjør nå! Kjør, kom igjen! Kom igjen! Kjør på! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen!
Å, fy faen! Ærlig! Du har jo 34-20 der på skjermen. Og Mjølner har jo 34-40 i fjor. Fornøyd med det. Ja, det var nydelig. Ja, det var godt kjørt. Tur vilje de siste 5 minutter, vet du. Ja, fantastisk å høre på, folkens. Ja, gjennomført at du på kastet her i bakken, så kom du nedover. Du klarer å røke brettet bakken. Det er bra kjempet av lokomotiva, altså, det er helt vildt. Det er også veldig bra de som tok nummer 2 og 3 hele tiden.